starter vi I gang med den andre avdelingen I damegruppas dobbel. FM3B, kjapp ut runde nummer 6, Pak Wallbakk. Fikk til teter nærmest seg nummer 3, over 10 ref på smittmars her, rått Pols Plast. I sporene henger nummer 7 på litt idé, på den første svingen, hvor 6 Pak Wallbakk I føringen nærmest seg... 3 over 10 ref på utenfor den nummer 8 Pols Plaster. Tredje innvendig sitter nummer 4 Honest Harry. Vi nemmer oss de første 5, 6 Pak Wallbakk der fremme. Pak Wallbakk som åpner de første 5 etter, det ble 15 blank. 6 Pak Wallbakk med nummer 3 over 10 ref på fortsatt I ryggen. Utenrygg nummer 8 Pols Plaster, der tre han utvendig to Ulrich Velinga. Tredje utvendig på nummer 10 Imperial Brola. Fjerde innvendig på nummer 9 Kornvin. Stadvik 6 Pak Wallbakk som får bestemme der fremme. Nummer 3 over 10 FO fortsatt I ryggen. Fortsatt utenrygg nummer 8 Pols Plaster bak den to Ulrich Velinga. Vi nærmer oss til første 1000. De settes til 17-8. Kjørt 21 500 meter. Martine Søvik som vant det første. 6 Pak Wallbakk I føringen har bak seg 3 over 10 FO. Bak den igjen så har vi nummer 1 Fidilo. Bak den igjen nummer 9 Kornvin. Vinn. Fortsatt utenrygg 8 Pols Plaster bak den to Ulrich Velinga. Tredje utvendig sitter 4 Honest Harry. Bak den nummer 7 Pretty Days. Wallbakkers nummer 10, Imperial Brolei. 6 Pak Wallbakk fortsatt I føringen, over 10 ref og begynner seg I ryggen, 8 Pols Plaster uten ryggen, så 2 Ulrich Velinga. Deretter nummer 1, Fidilo, bak den nummer 9, Kornvin. Farten skrudde opp nå med nummer 6 Pak Wallbakk med 3 over 10 ref og fortsatt I ryggen, 8 Pols Plaster utvendig, 2 Ulrich Velinga. Deretter 500 meter nå etter sitte. Med 6 Pak Wallbakk, 8 Pols Plaster bak disse 3 over 10 ref, og deretter 2 Ulrich Velinga, så galopperes det. Det 8 Pols Plaster tar med seg 2 Ulrich Velinga, da 6 Pak Wallbakk helt ensom der fremme, fått til 20-30 meter ned til de andre. 6 Pak Wallbakk som kommer først ut I oppløpet, 6 Pak Wallbakk som har et solidt forsprang ned til nummer 3 over 10 ref. Fortsatt 6 Pak Wallbakk som holder sin... fart. Ja, det bytter kanskje litt for 6 Pak Wallbakk, men ingen nærmer seg noe spesielt. 3 over 10 FO er fortsatt 2 og 1 Fidilo et 3. Det blir Martine Søvik som vinner begge I damegruppas dobbel. Vinner fra 3 over 10 FO og 3 og 1 Fidilo.